Innlever igjen, så vil dere få spørsmål om å lage spørring som viser kunder som ikke har lagt inn ordre, og så går kjapt innom det, gjennom det nå. Vi oppretter spørring som vanlig. Legg inn tabell, vare og ordrelinje. Vi har varenummer der, og varenummer derifra, fra begge tabellene også. Og det vi skal finne ut nå er hvilke varenummer i varetabellen som ikke er med i ordrelinjetabellen. Det første vi må gjøre er å markere den så det blir en tjukk strek. Høyreklikk, sammenføyningsegenskaper og velg 2. Du tar med alle verdiene, ikke bare dem som er med. Og på vilkår så skriver vi is 0. Da får vi opp de varenummerene som ikke er med på varenummerordrelinje. Og det ser vi også ved at den er tom da. Andre gang kan de få spørsmål om å lage spørring som viser noe som er med i to forskjellige kategorier. For eksempel fra eksamen 2017, så vil vi finne eiendoms-ID som hadde med bygg av både byggtype 10 og 30. Det er tre forskjellige byggtyper med sånn til opplysning. Da må vi først lage to spørringer. En som viser eiendoms-ID som inneholder byggtype 10, og en som inneholder byggtype 30. De kalles for hjelpespørring. Og når de da skal vise den som er med begge to, så lager de en spørring med de to spørringene. Kobler de sammen. Det kan også gjøres manuelt sånn i utformingsmoduset. Og så kaller de feltet som de skal ha med, og eiendoms-ID. Så velger de en av de tabellene. Og da vil de få opp de som er med i begge to. Da. Vi skal gå litt mer gjennom seg to typer spørringer, altså IS-0 og hjelpespørringer i timene.